Hei! Stuntgruppa, to kveld i ukulele, skal synge om... Et stygglurt å søke seg arbeid opp i lerne. Ja. Ja, ja, men. Hvis du er ute at arbeid, er du kanskje den med trenger. Ja, kom til lierne. Kom til lierne. Og flytt du først at bygden kan du gjerne få bli heller. Ja, kom til lierne. Kom til lierne. Og hir du unga, kan de begynne på skola som en ny. Ja! Og lekeplassene oppi her er mye større enn til en by. Så hvis du er en som vet hva ordet kvalitet betyr. Åh, kom til lierne! Kom til lierne! Ja! Ja! Hir du nå tid til overs at arbeidet er gjort. Kom til lierne! Kom til lierne. Det er en bygd som trenger deg. Det vil du oppdage fort. Ja, kom til lierne. Kom til lierne. Jeg trenger meg gode verter og så mange arrangement. Så tips til hvem bruk fritid til den lesta, den er lang. Stille lang, ja. Så hvis du er en person som drives tå engasjement. Ja, kom til lierne. Kom til lierne. Søk jobb i lierne. Kom til lierne. Ja, yeah, søk jobb i lierne. Kom til lierne. Så, lierne. Det er fantastisk. Kom, kom, søk hit. Jobb. Kom. Ja, ja. Det er plass til alle. Kom igjen. Ja.